tett og jevnt. Kanskje mange måler. Ikke også satt fort. Falt Larsen med skudd. Å, det har han gjort nok for. Og det her kom på oss. Første målsjansen er. Rino Falk Larsen. De kommer han seg rundt. Det gjør han. Kommer seg inn. Å, så er det redning. Men han forsøker selv det her, Omarsson. Rett til Tavakoli. Som spiller videre til Budusson. Og skyter! Stopper deg inn! Tavakoli. Gjør ting kjappere! Å! Kommer seg forbi med Sandra Kumar er der, og så er det en skummel tilbakepasning fra Sandra Kumar. Her gjør det bra da. Skyter. Nei, spiller til Leite, så blir det vippe over Hirschfeldt. Følg med! Følg med! Følg med! Kort til Castro. Ikke gå løs på den der! Kontakt oss. Beina! Inn fra Castro da. Denne gang kommer det forbi, og der er nakken. Får ikke trykk på den meningen. Skal du kaste raskt til Budesson? Vi setter farten mot Sandra Kumar. Men, det er bare. Å, nydelig spill! Å, så her er det! Her er Jesper Bomarsson som setter den! Vinn. Der er Glenn Larsen. Det er... Der vil Luksene ha straffe, og jeg... Kastrup lagt inn. Og der er Omarsson. Åh, for en avslutning om det her! Tavakoli presser. Vålinga får lagt inn, og der er Hestnes. Og det er en stor sjanse for Vålinga. Gunnarsson til Tavakoli. Budesson. Se, andre siden av Budesson. Der er Ahmed. Skyter! Åh, det er en bra sjanse av Schein. Passer Mai. Åh, det her er match! Det er en kjempesjanse for Schein. Åh, se så fint Nietzsche gjør det! Og så blir det ikke mål! Og så ser ikke... Det var spesielt Lysgård som ikke så ballen var rett i siden av. Der på den ballen setter i gang Engelbretsen. Så Fosse mot mål. Spiller på sitt. Åh. Ut fra nakken. Åh! Og der blåser dommeren. Vålerenga vinner 1-0. Vi skal ha intervju med trenere. Ja. Nordu var spesielt fornøyd med i dag. Vi slipper jo til veldig lite sjanser. Vi jobber hardt defensivt, men vi skaper for lite både i kontringsfasen og i etablert spill. Men vi trykker de på slutten, men ja, vi greier ikke å bli helt fornøyde om vi ikke greier å skape flere sjanser. Det er bedre å bygge videre på dette her? Ja, nei, det er jo det vi eneste muligheten vi har. Det. Vi har ikke noen kroner, så vi må bygge på de spillere vi har og utvikle dem. Og den matchen her er jo en del av det, men det er klart vi trenger poeng også. Hva er noen av dine spillere du synes gjorde en bra figur i dag? Anders synes jeg spiller en meget bra match på høyrekanten. Jobber knallhart og gjør mye bra. Bruno er bra inne i midten, og midtstoppera behersker spillet sitt bra. Men det er ingen som har en sånn strålende match. Det er ikke. Det er en god jobbematch, men akkurat ikke godt nok. Takk skal du ha. Lykke til. Ja, Gaide ble en seier. Det var jo en knepe seier, kan vi si det. Ja, det er jo en av de jevne kampene som bikket på vei da. Det er jo litt deilig det også. Det var en jevn og jævla tett match. Så at vi klarte å ro de langt på slutt, det er veldig fint. De skaper egentlig ikke så veldig mye, selv om de har litt trykk på oss på slutten. Så vi er veldig godt fornøyde med måten vi står imot. Solid. Noen av spillerne du synes utmerket seg bra i dag? Morten Berge var veldig god. Jeg så ut som han koset seg ordentlig ut på her, og så synes jeg hele bakre fire av ham, spesielt da Nakkim og Vågan, står veldig godt imot hva jeg heter på første. Lurer jeg på en ting til. Hvordan er det å ha hele førstelagstrenerlaget, trenerbenken omtrent bak da? Det er egentlig bare fint. De kan mye fotball det også, så det er bare en ekstra diskusjonspartner å ta riktig valg på. Noe innspill derfra, eller? Ja, er det flere egentlig. Så vi har en god dialog hele matchen, så det er bare så bra. Lykke til videre. Takk skal du ha. For et topplag, når de først er i slag, finnes det ingen andre lag som kan banke skjær.